Navnet mitt som sagt Live Kroknes Berg. Jeg jobber i Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon som faglig leder av noe som heter FFOs rettighetssenter. Og først og fremst takk for invitasjon. Det jo veldig hyggelig å være her, og at det sitter så mange her, og tydeligvis digitalt, som har lyst å lære mer om CRPD. Så dere skal da holde ut 2 timer med meg i dag. Ikke 2 timer med full snakking, men det blir noen refleksjonsoppgaver og naturligvis en pause underveis. Målet med min bolk, og det jeg og vi da skal bruke de her 2 timene på, å lære, og jeg skal si litt om sivilt samfunnsarbeid opp mot CRPD. Det det som hele formålet. Og innunder det så blir det jo naturligvis litt om denne rapporteringsprosessen til FN, hva som sivilt samfunns rolle. Og når jeg bruker sivilt samfunn, så henviser jeg egentlig til det som ikke-statlige aktører, sånn som FFO, andre organisasjoner og privatpersoner som ikke har statlig tilknytning. Og innunder det så kommer jeg selvfølgelig, det som har fått æren av å prøve å forklare det her med inkorporering av CRPD. Så det skal dere også få høre fra min side. Jeg kom jo inn i FFO i 2018. Norge rapporterte FN i 2019, så jeg kom egentlig rett inn i helt midten av det første rapporteringsarbeidet som FFO gjorde inn til CRPD-komiteen. Så det jo sånn at FFO har jo koordinert dette arbeidet med skyggerapport til CRPD-komiteen. Og nå sier jeg kanskje en del fremmedord, sånn skyggerapport, CRPD-komiteen, men fortvil ikke. Jeg kommer til å forklare det her underveis. Men siden jeg sier at FFO har jo koordinert arbeidet med denne alternativrapporten, skyggerapporten, kjært barn har mange navn, så skal jeg si litt om FFO. Det mange her som kjenner til FFO? Og det mange som nikker, håndsopprekning. Men det kanskje allikevel like greit å si litt om FFOs arbeid og hva det vi jobber med. FFO jo Norges største paraplyorganisasjon for kronisk syke, funksjonshemmede og pårørende. Og vi har 87 medlemsorganisasjoner og over 350 000 medlemmer. Og når jeg sier at vi den største paraplyorganisasjonen, så det for det finnes jo 2 andre paraplyorganisasjoner. Unge funksjonshemmede, som jeg så forresten har styremøte her i dag, og SAFO, Samarbeidsforumet for funksjonshemmedes organisasjoner. Men FFO har altså 87 medlemsorganisasjoner som dekker bredden av funksjonsnedsettelser, kronisk sykdom og også pårørende. Og vi har da jobbet for samfunnsmessig likestilling og deltakelse for funksjonshemmede og kronisk syke siden stiftelsesåret 1950. Og jeg vil bare si at det kan hende jeg går over til å bruke begrepet funksjonshemmet eller funksjonsnedsettelse, men jeg refererer alltid når jeg bruker det begrepet, det omfatter også kronisk sykdom. Men ofte så har FFO en policy om at vi sier funksjonshemmet og kronisk syke, men det blir veldig langt, og funksjonshemmet eller funksjonsnedsettelse dekker jo også kronisk sykdom. Så det det ingen tvil om det. Så ikke fortvil når jeg plutselig tar bort kronisk sykdom, så handler det bare om at jeg synes det litt langt å si hele ordet, og det jo dekkende uansett. Og FFOs arbeid, det bygger jo på FN-konvensjonene som stadfester individets grunnleggende menneskerettigheter og sier noe om at alle mennesker har det samme menneskeverdet. Og der det jo her vi kommer inn med det arbeidet med blant annet den CRPD-rapporten. Og FFO har meislet 4 ord som fundamentet for all virksomhet vi gjør. Det solidaritet, innflytelse, likestilling og deltakelse. Og vi organisert med hovedkontor i Oslo, der jeg sitter i Marebos gate som en del av FFOs sekretariat. Men vi har også fylkeslag i alle landets fylker, og også visse kommunale fylkeslag.
Og vi jobber jo på vegne av våre medlemsorganisasjoner, fordi det er organisasjoner som er medlem i FFO, og Foreningen for Muskelsyke er medlem i FFO, så vidt det, ja. Og vi jobber på vegne av våre medlemsorganisasjoner opp mot politiske myndigheter, både sentralt og lokalt, for kronisk syke og funksjonshemmede sine felles interesser. Så vi prøver å tilrettelegge ulike møteplasser, sånn at man kan møtes og diskutere ting som er felles for alle. For man har jo sine ulike områder, men FFO som en paraply prøver å samle de felles problemstillingene som er for funksjonshemmede og kronisk syke. Og det er jo en del av det at derfor koordinerte vi også har det store ansvaret med koordinering på CRPD, handler jo om at CRPD også handler om å finne de overordnede linjene som jeg skal komme tilbake til, for det har vi også fokusert på i rapporteringen, at det er visse overordnede ting man ikke kommer foruten, og som man er helt avhengig av for å få full likestilling og menneskerettigheter. Ja, så FFOs vedtekter slår fast at FFO gjennom vår virksomhet skal skape samarbeid, og særlig i politiske saker, mellom funksjonshemmedes organisasjoner i samfunnet, både lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Så vi skal jo være det ledende talerøret på vegne av funksjonshemmede, kronisk syke og deres pårørende, og påvirke politikkutformingen på ulike områder i samfunnet som er gjeldende. Så vi jobber jo veldig mye opp mot storting, opp mot komiteer, og jeg bruker veldig mye tid i FFOs sekretariat på politisk arbeid, og det inkluderer CRPD, som er noe av det vi jobber ekstremt mye med for tiden. Og kanskje folk her i rommet har fått med seg den store nyheten som skjedde på onsdag. Ja, den ikke, så det passet jo egentlig veldig bra inn i det her. Og det er jo en stor, for dere som ikke vet det, det ble satt ned et ekspertutvalg som skal utrede inkorporering av CRPD, men jeg kommer tilbake til det. Så det skjer veldig mye på det feltet, og FFO jobber altså veldig mye på det. Og så er en viktig del av vår oppgave å dokumentere samfunnsmessige forhold av betydning for mennesker med funksjonshemming og kronisk sykdom og deres pårørende. Og da har jeg allerede gjentatt det her med CRPD, en form der vi har samlet alle sammen for å dokumentere hva som er status på funksjonshemmedes menneskerettigheter. Men vi har også, der jeg jobber, et rettighetssenter. Har dere hørt om det? Ja. Alle nikker, det er virkelig bra. Jeg jobber da, i tillegg til å være den som har ansvar for den skyggerapporten og CRPD-arbeidet i FFO, så jobber jeg også som faglig leder av FFOs rettighetssenter. Og jeg skal bare si litt kort om det, fordi dere, uavhengig av CRPD og med CRPD, kan kontakte oss i ettertid. For vi er et rettshjelpstiltak som gjennom FFO. Så vi er et rådgivnings- og kompetansesenter i rettigheter for personer med funksjonshemming og kronisk sykdom. Så vi har jo da en telefon- og e-posttjeneste der vi mottar rettighetshenvendelser. Så der kan alle ringe oss. Du må ikke være medlem i FFO. Det er gratis, og vi har taushetsplikt. Så alle kan ta kontakt hvis de har spørsmål knyttet til juridiske rettigheter i forbindelse med å ha en funksjonsnedsettelse. Så det vil jo si at vi avgrenser litt mot andre områder, sånn som strafferett, arv og familie. Vi jobber med det som er typisk for hvis man har en funksjonsnedsettelse, gjerne velferdsrettigheter, opplæringsloven, CRPD, likestilling og de type områdene. Men ikke vær redd for å ta kontakt. Vi kan heller si at det her kan ikke vi bistå med, enn at dere ikke tør å ringe. Da sier vi bare det her faller utenfor vårt område.
Så der kan dere i hvert fall ta kontakt hvis dere har noen juridiske spørsmål. Så har vi som sagt en e-post og telefontjeneste, ikke fysisk oppmøte. Og det handler om at vi vil være et landsdekkende tilbud, og ikke en fordel for folk som bor på Østlandet, som bare kan komme innom og derfor få mer hjelp. Og så er det heller ikke å komme bort fra at det handler om kapasitetshensyn. Vi er jo bare, rettighetssenteret kan jo være litt misvisende, vi er jo 1,8 stilling, og da her har vi oss 3 jurister pluss en jusstudent, så det kan jo høres ut som vi er et sånn 10-talls, 20-talls ansatte, men vi er ikke så mange som jobber der, så det handler også da om kapasitet, det at vi ikke mottar fysisk oppmøte, og det at vi heller dessverre ikke kan gå så konkret inn i enkeltsaker. Så vi begrenser oss litt til en sånn hjelp til selvhjelp med rådgivning og veiledning. Så vi mottar jo rundt 1200 til 1300 saker i året. Så det sier jo litt at vi heller har begrenset oss til å veilede og heller henvise videre enn å gå dypt inn i enkeltsaker. Da hadde ikke vi på vår 1,8 stilling klart å behandle så mange saker årlig. Men det er bare å gå inn på FFO sin nettside /rettighetssenteret, så finner dere mer info, og også en flott, en fin sånn video av rettighetssenteret som forklarer litt hva vi gjør. Og det her henger jo, jeg sa jo, det her henger jo sammen med det at vi dokumenterer samfunnsmessige forhold av betydning, er jo en av FFO sine, det man skal gjøre, en del av vår virksomhet. Og der har du rettighetssenteret som da er i direkte kontakt med både personer som har funksjonsnedsettelse selv, men også pårørende og tjenesteapparat. Og det her putter jo vi inn i et registreringssystem som vi bruker politisk for å si hvor skoen trykker. Da kan vi si at nå har vi fått så mange henvendelser på det her på grunnstønad, som dere endret i statsbudsjettet i fjor, for eksempel. Vi er dem som ser gjerne sånne endringer først, i hvert fall innad FFO, siden vi har den direkte kontakten og har et system der alt dokumenteres. Og så skal jeg jo komme over til det som er litt mer om rettighetssenteret. Det som er kjernen her i dag, som også henger sammen med det dokumentere samfunnsmessige forhold, er nettopp gjennom CRPD-arbeidet. For vi har jo lagd den her, nå har jeg tatt med meg, har dere sett den? Alternativ rapport til FN-komiteen ligger også på nett, der vi sammen med 124 andre organisasjoner har dokumentert status for funksjonshemmedes menneskerettigheter. Og for det er jo sånn at når det er snakk om menneskerettigheter i Norge, så er det ofte snakk om ytringsfrihet eller ting som skjer i andre land og kulturer, og Norge blir framstilt som verdens beste land å bo i, også for funksjonshemmede. Men i en undersøkelse fra noe som heter Nasjonal institusjon for menneskerettigheter, forkortet NIM, i 2019 så kom det fram at kun 9% av folk flest mener at det er knyttet større utfordringer til menneskerettighetene til funksjonshemmede, sammenlignet med andre grupper som blant annet asylsøkere og barn. Og man har også utført andre undersøkelser i NIM som sier at de fleste kjenner mest til Europeiske menneskerettighetskonvensjonen og Barnekonvensjonen, og ikke like mange kjenner til CRPD. Så er det kun 9% mener at det knytter større utfordringer til menneskerettighetene til funksjonshemmede. Det vil si 91% har ikke tenkt på tanken. Og da har vi jo denne rapporten som dessverre viser noe annet.
Og det dokumentert at funksjonshemmede i større grad enn mennesker som ikke har en funksjonsnedsettelse utsatt for mer alvorlige og mer omfattende menneskerettighetsbrudd, og det gjelder både i Norge og andre land. Så vi blant annet under koronapandemien, da man stengte ned for eksempel omsorgsboliger og boliger for utviklingshemmede, så var jo aldri menneskerettighetene vurdert. Og til tross for at det så mange menneskerettighetsbrudd som skjer mot funksjonshemmede, så har det fått lite oppmerksomhet både i faglitteraturen og ellers. Men som følge av opprettelsen av CRPD, FN-konvensjonen for funksjonshemmede, og Norges ratifisering, altså da vi underskrev og forpliktet oss til konvensjonen, så har det de siste årene blitt mye større oppmerksomhet og interesse rundt funksjonshemmedes menneskerettigheter. Og det merker vi jo ved at dere her i dag, og folk her digitalt, og at dette skal da streames og brukes videre. Og det viser jo at også her det et større fokus på funksjonshemmedes menneskerettigheter. For det jo sånn at CRPD omtalt som et paradigmeskifte for hvordan vi ser på funksjonshemmedes levekår. Den utfordrer tradisjonelle forståelser, krever samfunnsendringer og har ført til nye forpliktelser både for norske myndigheter og for oss som til daglig jobber på dette feltet. Og så må jeg bare si at nå jeg litt tilbake til begrepsbruk, og CRPD trekker ingen sånn klar grense for hvem som funksjonshemmet og ikke. Det mer en sånn dynamisk begrep, litt på lik linje med likestillings- og diskrimineringsloven, der det kan variere over tid. Som et banalt eksempel at dysleksi var ikke en funksjonsnedsettelse, for lesing og skriving ble en nødvendig ferdighet. Så det ikke et sånn satt begrep, det et dynamisk begrep som omfatter, som jeg sa, kronisk sykdom og et veldig sånn vidt begrep. Så det jo nå 9 år siden vi skrev under at vi vil følge forpliktelsene i CRPD, altså ratifisert konvensjonen. Så ser man her på skjermen at CRPD jo en relativt ny konvensjon i forhold til andre konvensjoner. Rasediskrimineringskonvensjonen den kom i 1965. Altså da ble det bestemt at den ble sånn adopted, eller vedtatt i FN. Kvinnekonvensjonen i 79, barnekonvensjonen i 89. Men CRPD ble vedtatt i 2006. Og den ble jo da utarbeidet etter mobilisering og politisk press fra funksjonshemmedes organisasjoner og andre rettighetsforkjempere. Og når jeg sier 2006, så ser man jo her at det en ganske ny konvensjon i forhold til de andre, som man sier, særkonvensjonene, som man kaller det, ved at det egne gruppekonvensjoner, så CRPD ganske ny. Men det betyr ikke at den mindre viktig. Det betyr bare at det har tatt veldig, veldig lang tid å utfordre de tradisjonelle forståelsene av funksjonsnedsettelse. Fordi det har jo vært veldig sånn at man har blitt forbundet med velferd, helsepolitikk og ikke likestilling og menneskerettigheter. Og det synliggjør også denne utviklingen av internasjonale konvensjoner. Og vi ser det også igjen i likestillings- og diskrimineringslovverket i Norge, at kjønn har jo for eksempel vært noe av det første, og rasediskriminering. Og der også har det tatt litt tid før den diskriminerings- og tilgjengelighetsloven kom, før man samlet alt i likestillings- og diskrimineringsloven. Så både i Norge og internasjonalt så har det altså da tatt en tid å skjønne det her med å utfordre de tradisjonelle forståelsene bort fra den velferdstankegangen og over i likestilling og diskriminering. Og så det jo sånn at, som jeg sa, så representerer jo CRPD et gjennombrudd for funksjonshemmedes menneskerettigheter,
og representerer et såkalt paradigmeskifte. Og det er jo flere årsaker til det. Og det er jo at CRPD er jo en nødvendig bekreftelse på at funksjonshemmede har akkurat de samme menneskerettighetene som skulle vi vente spørsmål til etterpå. I utgangspunktet så tar vi spørsmål etterpå. På grunn av opptak så gjerne noter ditt spørsmål, eller noter i hodet eller på papir. Det blir enklest med opptaket, er det ikke? Å ta etterpå. Det gjør det. Ja. Så beklager det, hvis ikke skulle jeg gjerne tatt det underveis. Men ja, CRPD er altså en nødvendig bekreftelse på at funksjonshemmede har akkurat de samme menneskerettighetene som alle andre, og må beskyttes på lik linje med resten av befolkningen. Så det er en konvensjon som inneholder alle menneskerettigheter, sivile og politiske, så vel som økonomiske, sosiale og kulturelle, og er en av FNs hovedkonvensjoner på menneskerettighetsfeltet, sammen med blant annet kvinnekonvensjonen og barnekonvensjonen, og de generelle konvensjonene om sivile og politiske rettigheter. CRPD gir en forklaring på, kan man si, hva like rettigheter for funksjonshemmede innebærer i praksis. For eksempel, det er en artikkel om rett til utdanning. Den innebærer for eksempel at staten skal sørge for et inkluderende utdanningssystem på alle måter, og så listes det opp eksempler på hvordan det kan gjøres. For dette trenger mange med en funksjonsnedsettelse, kanskje litt ekstra tilrettelegging, for å få den samme retten til utdanning som andre. Så det er jo litt det CRPD gir en forklaring altså på hva skal til for at man skal få like rettigheter i praksis. Og for eksempel retten til ytringsfrihet, da må vi sørge for informasjon som er beregnet på allmennheten, gis i tilgjengelige formater og ved en teknologi som er tilpasset ulike former for funksjonsnedsettelse. Det er sånn CRPD egentlig gjennomgående er på ulike punkter da. Arbeid, utdanning, habilitering, rehabilitering. Jeg skal ikke nevne alt sammen, men det er bare for å synliggjøre hva konvensjonen inneholder, og hva som er poenget. Og så er det jo 8 generelle prinsipper i CRPD som er her på skjermen foran meg. Og dem er det sånn at man har jo visse artikler i starten av CRPD som er mer generelle, og så har man mer spesifikke, som det er nevnt med arbeid, utdanning, habilitering, rehabilitering, tilgjengelighet, for å nevne noen. Men de artiklene må alltid tolkes i samsvar med de generelle prinsippene. Og de står som sagt på skjermen, og jeg skal lese dem opp. Det er selvbestemmelse, ikke-diskriminering, deltagelse og inkludering, respekt for forskjeller, like muligheter, tilgjengelighet, likestilling og respekt for utviklingsmulighetene og identiteten til barn. Så det er jo det som er de hovedprinsippene i hele konvensjonen, og som gjennomsyrer CRPD. Og så kan man si at de enkelte artiklene på type arbeid og utdanning mer operasjonaliserer prinsippene i form av mer spesifikke krav til hvordan kan vi gjøre retten til arbeid til en realitet for alle, og da er funksjonshemmede i CRPD, og sammen med utdanning, etc. Så flere av bestemmelsene stiller altså forholdsvis detaljerte krav til hva myndighetene skal eller bør gjøre av hensyn til funksjonshemmede. Og så skal jeg bare nevne egentlig litt kort om FNs bærekraftsmål, for det er jo en sånn, kan man si, ganske hett blant, det er det man merker ofte at politikerne er veldig opptatt av. Man går gjerne med en sånn bærekraftspinn og snakker veldig mye mer kanskje om bærekraftsmålene enn om de generelle FN-konvensjonene. Ikke vet jeg hvorfor, men kanskje det handler om at det er mer politisk bindende krav, altså de er ikke juridisk bindende, sånn som CRPD.
Så kanskje det litt mer status, eller nå står jeg egentlig bare og synser, men jeg vet I hvert fall, jeg regner med flere her, kanskje har notert seg at det en del snakk om bærekraftsmålene. Og jeg vil bare si kjempekort, det mest essensielle jo at FNs bærekraftsmål involverer flere henvisninger til funksjonshemmede, I motsetning til de 1000-årsmålene som var gjeldende tidligere. Og det jo kjempebra at man har fått inn flere henvisninger til funksjonshemmede I bærekraftsmålene. Og de henger veldig tett sammen og jo bygd på de ulike FN-konvensjonene. Så det jo en sammenheng med CRPD og bærekraftsmålene ved at de skal tolkes da, som det står, I lys av eksisterende menneskerettighetskonvensjoner. Og for dere som særskilt interessert I bærekraftsmål, så har International Disability Alliance, IDA, lagd en veldig god oppsummering som sier noe om forholdet mellom bærekraftsmål og CRPD, for dere som særinteressert I mer om det. Så har jeg bare lagt inn en slide her om at det 7 eksplisitte referanser til funksjonshemmede, så de ligger på denne sliden. Og så det det jeg sa, at bærekraftsmålene politisk bindende, som vil si at det ikke noe CRPD-komité eller noen andre som kommer og sier til Norge at nå har dere ikke gjort det her, og nå kan vi komme med kritikk og anbefalinger. Det mer en sånn felles plan for hele verden, og så må man få litt nasjonalt rom til å gjennomføre det. Så I motsetning til CRPD, som da juridisk forpliktende for dem som har skrevet under konvensjonen som Norge har. Så skal jeg si litt om det som egentlig helt sentralt for det jeg skal snakke om. Prøvde å bygge det litt opp med generelt om CRPD, det kommer man jo ikke unna. Men det som jeg har vært med på og gjort og jobbet mye med, og det jo da arbeidet, sivilt samfunn med arbeid med CRPD. Og på skjermen ser man da 2 bilder som ene tidligere kollega Ingunn Westerheim som sitter og holder et innlegg I FN I Genève, og det andre selve salen I Genève. For det jo sånn at der det digitale filen av den som finnes her. Dessverre har jeg ikke tatt med meg en eske hvis man med opptrykk det, men dere finner den digitalt. Sparer man også miljøet, og så kan man enkelt søke I hvert fall I den rapporten. Men FFO fikk tilbake nå sa jeg jo at jeg begynte I FFO I 2018, men jeg tror det var rundt 2015 så fikk jo vi midler av staten til å koordinere denne rapporten. Ikke FFOs rapport, det vi kalte oss CRPD-koalisjonen, altså 125 organisasjoner som jobber sammen med denne rapporten. Og det ganske historisk, for når veldig mange samler ikke så mange organisasjoner rundt et felles standpunkt. Og så må jeg jo forklare litt kontekst, sånn at sånn ser den ut innvendig. Her har jeg bare tatt med et bilde. Den kommer jeg til å vise litt tilbake. Nei, den kan egentlig bare stå der. For det som for å få konteksten, når Norge sier vi ratifiserer og skriver under CRPD, så forplikter man seg til at vi skal følge det som står I konvensjonen. Og så tenker man, ja, men da må man jo ha en overvåkningsmekanisme. Og det har man jo. CRPD-komiteen. Man har en komité som Norge skal dra på høring til, cirka hvert 4. år. Der skjer det alltid forsinkelser. Men I prinsippet hvert 4. år skal man dra til den komiteen og bli da eksaminert. For Norges del det regjeringen da som skal gå. Det dem som da skal forsvare Norge sitt standpunkt på den tida. Så det regjeringen som skal gå I både fysisk I Genève, men også nå kan jeg egentlig ta opp den sliden jeg har. Dessverre en på engelsk. Jeg fant den, så jeg håper man overlever med det. Jeg skulle ha laget min egen, men så langt har jeg ikke kommet med. Da blir det litt hjemmelaget.
Men det altså sånn at man skal stå til ansvar når du ratifiserer en konvensjon, så må du også sørge for at da blir det fulgt opp, og da har FN sine mekanismer i form av denne CRPD-komiteen, der regjeringen dukker opp fysisk for å bli eksaminert. Men det jo bare slutten av prosessen. For selve prosessen starter jo lenge før. For det jo sånn at denne rapporten, jeg har jo tatt en parallell prosess her, der det blåe representerer DPO, Disability Organization, så det da altså det vi har gjort i sivilt samfunn, og det som i grått da staten. For det sånn hele sluttprosessen jo at man sitter fysisk i Genève, der regjeringen blir eksaminert, men i forkant, først har du da ratifisering, og så skal staten skrive en rapport der de rapporterer på hvordan har de oppfylt forpliktelsene etter CRPD. Og da rapporterer man gjerne artikkel for artikkel, litt sånn som vi har gjort i den her, så har vi rapportert artikkel for artikkel. Så da ser man jo at staten har en rapport der de prøver å forklare, ja, det her har vi gjort for å oppfylle dem og de rettighetene. Og så kommer vi i sivilt samfunn med en parallell rapport. Man kan kalle det skyggerapport, alternativ rapport, supplerende rapport. Det veldig mange forskjellige navn. Men hele poenget med en sånn alternativ rapport grunner jo mye i at mange stater snakker jo ikke sant. Så da trenger man på en måte sivilt samfunn sier jo hvordan situasjonen på bakken og gir vår rapport av hvordan vi mener staten oppfyller funksjonshemmedes menneskerettigheter. Så da har du staten sin rapport, og så har du sivilt samfunn sin rapport, som synes egentlig supplerende rapport for vår, eller nå har vi kalt det alternativ, oppsummerer godt hva det for noe. Og når vi begge har levert hver vår rapport, så får jo komiteen, denne CRPD-komiteen, som består av 18 medlemmer fra FNs medlemsland, som da eksperter innenfor områder på CRPD, de får da informasjon fra den norske stat, altså regjeringen, og også oss. Så da har de fått et informasjonsgrunnlag i starten der. Og så går man videre til det som heter Committee's List of Issues. Det vil si at CRPD-komiteen, ut fra den informasjonen de har fått både fra regjeringen og fra oss, utarbeider en spørsmålsliste der de vil at staten skal utdype nærmere. For da det visse ting de har bitt seg merke i, gjerne etter å også ha lest vår da, supplerende eller alternative rapport. Og så skal de svare på denne spørsmålslista. Og da har vi i FFO og Sivilt Samfunn, mulighet også til å påvirke spørsmålslista, altså list of issues. Så da kommer vi gjerne en tur fysisk til Genève for å snakke med komiteen om hva vi mener viktig at de spiller inn til list of issues. Og så kan vi også komme med skriftlige svar til list of issues, men staten skal da svare igjen på de her spørsmålene. Så de har da først en rapport de utarbeider selv, og så svarer de spesifikt på spørsmål fra komiteen, og spørsmål fra komiteen har jo komiteen fått på bakgrunn. Ikke sant? Så det går som en sånn prosess videre, før vi ender opp da fysisk i Genève. Da dukker vi i organisasjonene opp. Vi har ikke lov til å si noe når regjeringen sitter der. Da det bare en høring mellom dem og komiteen. Men vi har jo i forkant hatt møter, og vi har dialog med enkelte medlemmer, flere av medlemmene. Så vi har en sånn påvirkningsprosess hele tiden i hvert eneste ledd. Og det jo det man ser her. Alle de blå rubrikkene alle plassene vi inn og gir innspill. Altså vi lager vår egen rapport, vi med og bidrar til denne list of issues, vi der fysisk med tanke på list of issues, og
Vi der også ved staten sin høring og har møter med komiteen i forkant. Ja, her kommer det jo hva en høring. Jeg tror egentlig jeg skal holde meg på den her. Fordi vi skal jo nå... Vi var på høring i 2019. Det var da vi var der fysisk. Og jeg må jo si selvfølgelig utfallet av den høringen i Genève jo at komiteen kommer med bekymringer og anbefalinger. Da har det ikke sikkert skjedd veldig mye som vi i organisasjonene har jobbet med at FN har kritisert. Det kommer på bakgrunn av de her concluding observations, som det heter, der de kommer med bekymringer og anbefalinger. Og alle de kommer jo på bakgrunn av hele den prosessen, så har de fått nok kunnskapsgrunnlag til å komme med sånne avsluttende bemerkninger. Og det var i 2019 denne prosessen skjedde. Det tok veldig lang tid etter vi ratifiserte, så det jo alltid en liten sånn forsinkelse ofte i FN-systemet. Og det det også nå. For vi skulle egentlig vært der neste år, i 2023, så skulle vi ha gjort denne prosessen på nytt igjen. Men så det foreløpig beskjed vi har fått, at det utsatt til 2024. Men jeg tror ikke vi fysisk kanskje der før 2025. Så det litt forsinkelse på grunn av covid, etc. Men i vår nå, vi har startet prosessen på nytt igjen, men da vil jeg bare si, da det en litt annen forkortet eller forenklet rapporteringsprosess, fordi da starter man her på List of Issues. Da har man ikke de 2 rapportene fra staten og man tar en litt sånn forenklet prosess, der komiteen bare sender ut en spørsmålsliste som da staten skal svare på. Vi får fortsatt muligheten til å spille inn eller gi innspill til List of Issues i forkant av at de skriver den. Og den jo selvfølgelig veldig basert på de concluding observations som gjort i prosessen i 2019. Så vi har nettopp begynt å tenke og startet det arbeidet på en ny rapporteringsprosess i FFO og blant organisasjonene. Det må jeg jo også si at når jeg sier 125 organisasjoner, så må dere ikke tro at vi har satt 125 rundt et bord. Det hadde jo blitt et håpløst prosjekt. Men vi har de som har villet bidratt inn, og en mangfold i ulike funksjonsnedsettelser, har vært i en arbeidsgruppe som har skrevet den. Så vi har jo vært sånn 10 personer som har jobbet, men hatt jevnlige seminarer, sånn at alle har fått blitt hørt og kommet med innspill i sine områder. Så det gjelder også nå når vi starter en ny prosess, så skal vi gå bredt ut. Hvis noen har lyst til å være med inn i den arbeidsgruppa, så skal man få lov til det. Og vi kommer til å ha seminarer med innspill, og da må dere også bare sende innspill gjerne til meg, som vi kan ha med i denne rapporteringsprosessen. For den blir litt annerledes ved at den blir litt kortere, men jeg tror kanskje at vi kommer til å bare oppdatere eller fortsatt lage en rapport, selv om staten ikke lager en rapport. Så nok det vår plan. For nå kanskje ikke alle som ser, men i hvert fall halvparten, det jeg viser frem nå, at halvparten av rapporten kildeanvisninger. Det noe av vårt viktigste arbeid, å dokumentere at det som står her reelt og grundig dokumentert. Det veldig viktig for vårt arbeid. Og det gjør jo at vi blir veldig troverdige overfor den CRPD-komiteen. Ja, det var dette. Her står vi som var med, et nytt bilde, bare for å synliggjøre litt hvordan det sånn at vi, så vi starter jo da en ny prosess nå, og det kommer til å bli mye arbeid å skrive en sånn rapport når du skal dokumentere hva skjer på arbeidsfeltet, utdanning, tilgjengelighet, boliger, institusjonalisering. Ikke sant? Det dekker jo alt egentlig vi jobber med i FFO og våre organisasjoner skal jo inn i den rapporten knyttet opp mot de ulike artiklene. Nytt bilde av oss. Og så, vi har jo kommet
under cirka hver artikkel i CRPD, som sånn 32 artikler, så har vi kommet med kanskje 2 til 8 anbefalinger. Og da blir det jo vanskelig for komiteen, altså CRPD-komiteen, å manøvrere i, ja, men hva det mest essensielle? Så da fikk vi et tips om at trekke ut 3 hovedanbefalinger der dere mener det her skoen trykker, det må gjøres nå først. Og det dem som står på skjermen, og det skal jeg egentlig gå gjennom etterpå. Fordi da går jeg mer gjennom litt det paradigmeskiftet, altså endringer fra velferd over til likestilling og menneskerettigheter, ikke minst inkorporering. Og så det noe om retten til selvbestemmelse. Så vi har jo da valgt ut de her 3, fordi vi mener alle henger sammen, og at for eksempel, ja, jeg kan ta akkurat det etterpå, men jeg skal gå nærmere gjennom dem, for jeg mener det sier veldig mye også om CRPD. Så håper jeg ikke jeg har glemt noe til refleksjonsoppgavene. For nå har jeg satt av som en liten refleksjonsoppgave, der det først et spørsmål om hva FFO eller sivilt, altså den CRPD-koalisjonens rolle i CRPD-arbeidet, for å se om dere har vært våken klokka 10 på morgenkvisten en lørdag. Neida, men det litt for at da får man, det på en måte det jeg har prøvd å forklare, og gi et lite sånn oppspill til hva har vært FFO og andre, nå sier jeg FFO fordi jeg fra FFO, og andre organisasjoners rolle i CRPD-arbeidet. Og en liten refleksjon, hva kan du gjøre for å bedre menneskerettighetssituasjonen til funksjonshemmede? Og drøft gjerne spørsmålet i lys av hva du kan gjøre som privatperson, og hva du kan gjøre i din nåværende stilling eller posisjon. Så det litt bare en sånn, det det ikke noe fasitsvar, det en ren sånn tenkeoppgave. Da tror jeg bare jeg skal gå litt videre og fortsette der jeg avsluttet, og det var jo med de her 3 sentrale anbefalingene som vi i sivilt samfunn trakk fram som det mest, der vi mener at skoen trykker, og hvis det her ikke gjennomføres, så kan det bli vanskelig å gjøre noe med de andre anbefalingene. Så dette jo det som helt essensielt. Så har jeg gulet ut inkorporeringen, for den skal jeg bruke litt tid på, og jeg vet at veldig mange opptatt av det, og ikke minst etter den avgjørelsen vi fikk på onsdag. Men først skal jeg si noe om den som vi mener helt sentralt. Det mest grunnleggende som må gjøres, og som vi anbefalt. Og det å iverksette og fremme et nødvendig skifte i forståelsen av begrepet funksjonshemming, og anerkjenne funksjonshemmede som likestilte borgere som har et fullverdig sett med rettigheter og plikter. Og da vi jo tilbake på det jeg sa, at mange politiske tiltak fortsatt bygger på det at funksjonshemmede pasienter og brukere, og ikke likestilte borgere med et fullstendig sett av rettigheter og plikter. For et stort problem gjennom tidene har jo vært at mange menneskerettighetsbrudd mot funksjonshemmede ikke har blitt forstått som rettighetsbrudd, men som mer en naturlig og legitim forskjellsbehandling fordi utfordringene man har blitt møtt med har blitt forstått som medisinske problemer eller ting som kan fikses på med velferdsordninger. Og ved en slik forståelse så ses man jo ikke på som enkeltindivider, men mer det at man fanget i sin biologi, og det at man funksjonshemmet. Man ikke seg selv som et enkeltindivid. Og det derfor vi har denne som den helt sentrale anbefalingen, det som vi kaller paradigmeskifte. At det utrolig, man ser det jo igjen over alt denne holdningen. Folk sier sånn, ja, vi vil ha likestilling til funksjonshemmede. Og så kommer man med inkluderingsdugnaden og bruker begrepet dugnad på å få, det noe som vi har påpekt i ting i FFO, at man bare bruker begrepet dugnad. Det sier jo noe om hvilken tankegang man fortsatt henger igjen i. Og det her et felt vi har jobbet på i så mange år, og det fortsatt
så holder vi på med det samme. For vi ser igjen den der holdningen om at nei, jeg selvfølgelig så flink du som i arbeid. Det ikke det vi vil ha. Selvfølgelig skal man være i jobb. Det litt den der, det skiftet, det har ikke fortsatt helt skjedd i Norge. Og det ser vi også igjen i bekymringene, altså den concluding observations som jeg var inne på i sted, til FN-komiteen, at det ikke god nok framdrift på å erstatte den medisinske modellen for funksjonsnedsettelse med den menneskerettslige modellen. Og den medisinske modellen for funksjonsnedsettelse jo det jeg inne på her, den med velferdstankegang, helse, og at man tenkes på, man sin funksjonsnedsettelse, og ikke den man faktisk Og der sier jo FN det også, at vi må erstatte med den mer menneskerettslige modellen, som mer den her, jeg har bare lagt inn en sånn, kanskje ikke akkurat tilgjengelig bilde, men bare det der gapet mellom samfunnets krav og individets forutsetninger, at funksjonsnedsettelsen oppstår jo mellom der, det der gapet, at det samfunnet som skaper barrieren, det ikke individet som barrieren. Så det denne paradigmeskiftet og menneskerettslig eller sosial modell handler om, og den har man pratet om i mange, mange år, og man tenker at kanskje at man har kommet dit veldig mange i myndighetene, og så har man jo ikke det. Så det jo viktig av oss som sitter her og som jobber på feltet å fortsette med den likestillingstankegangen. Så bare en sånn liten modell her som bare forklarer litt medisinsk, sosial, menneskerettighetsmodell. Altså, sosial- og menneskerettighetsmodell jo det samme, bare at man løfter det litt opp på et mer menneskerettslig nivå. Altså at funksjonshemming som et resultat av diskriminerende samfunnsstrukturer, og ikke funksjonshemming som medisinske feil som kan fikses. Så den kan dere titte litt på, skrive litt mer om paradigmeskiftet. Og apropos det, så må jeg jo trekke fram noe som ble tatt opp når vi var fysisk på den høringen i Genève, som sier noe om denne manglende paradigmeskiftet. Her sier et komitémedlem at delegasjonen har sagt at han suffering from a serious mental disorder or intellectual disability. I do not suffer from my intellectual disability, and neither do my friends. This is terrible language. Så det sier jo noe om allerede i Genève, når man satt i den høringen i komiteen, bare hvordan man bruker språket så viktig, og her fikk man jo direkte kritikk når man var i Genève, som jeg vil tro var litt pinlig for den norske delegasjonen. Men det litt det at man tror man har gjennomført det her, men så har man ikke det, fordi holdningene der fortsatt. Og det derfor vi jobber med så mye holdningsarbeid i FFO, i sivilt samfunn og ut i alle organisasjonene. Det fortsatt kjempeviktig at vi holder på å påpeke det her i alt vi gjør. Og det henger jo nøye sammen med det jeg kalt kampen for inkorporering. Altså vår andre anbefaling om å sikre den juridiske statusen til CRPD ved å inkorporere konvensjonen i den norske menneskerettsloven. For det jo sånn, grunnen til at det blir en forlengelse av første anbefaling, jo, som jeg skal synliggjøre i sitatet etter hvert som jeg prater, at hadde man gjennomført det paradigmeskiftet og faktisk hadde endret de holdningene, så ville man kanskje også ha endret holdningene til å inkorporere CRPD i den norske menneskerettsloven. For der ser vi igjen argumenter som at nei, det spesielle grupper med spesielle behov, og dere skal få se det videre, men de henger veldig tett sammen. Og det jo, som jeg sier, noe av det mest heteste temaet for tida, og jeg lagt inn fra FFO sin nettside det som skjedde på onsdag, nemlig at regjeringen har sagt at man skal sette ned en ekspertgruppe med jurister. Vi vet ikke hvem som skal sitte i den ekspertgruppa enda, men som skal utrede inkorporering i norsk lov. Norsk lov handler rett og slett om at Senterpartiet ikke ville at det bare skulle handle om denne menneskerettsloven. Så det et politisk kompromiss, selv om Arbeiderpartiet ønsket at det skulle være
utredning om inkorporering i denne MR-loven, men så sto det da norsk rett som ble et sånn kompromiss. Men det historisk, for endelig så har det, i hvert fall skjer det nå, og vi jo veldig fornøyd med akkurat det. Og så har jeg tenkt å bruke litt tid på å forklare, men hva denne menneskerettighetsloven? Hva betyr det? Hva forskjellen på det fra annet lovverk? For jeg skriver bare litt om det mer ekspertutvalget, at målet å få det ferdig innen utgangen av 2023. Og så det jo sånn med CRPD at den ikke inkorporert i norsk lov på linje med Barnekonvensjonen, Kvinnekonvensjonen og Rasediskrimineringskonvensjonen. Den den eneste av FNs diskrimineringskonvensjoner som ikke inkorporert i norsk rett, selv om konvensjonen ratifisert, altså rettslig bindende for Norge. Det innebærer jo at CRPD i Norge har et svakere menneskerettslig vern enn andre grupper. Og grunnen jo, hvis for eksempel det skal oppstå en konflikt mellom norsk lov og CRPD, så vil norsk rett gå foran så lenge CRPD ikke inkorporert. Og der jeg skal forklare litt hvordan det skjer, og prøve å gjøre det etter mest pedagogiske måte, så får vi se om det funker. Men i hvert fall FN var sjokkert over det her da vi var i Genève, at vi har inkorporert, og at vi har vel et sitat her fra han som var landrapportør på Norge, at det interessant at vi skryter av vår menneskerettighetsportefølje, og når vi har forskjellig, eller vi føles komfortabel med å ha en forskjellig tilnærming til de ulike diskrimineringskonvensjonene, der CRPD den eneste av dem som ikke inkorporert i norsk rett. Og det så vi også igjen i anbefalingene fra komiteen, at de bekymret over at den ikke tatt inn i norsk rett ved inkorporasjon, og at det ikke forelå på daværende tidspunkt en overordnet strategi eller handlingsplan for å gjennomføre konvensjonen. Det har vi jo faktisk nå til neste høring, så skjer det jo noe med ekspertutvalget. Men i hvert fall det var noe som fikk mye oppmerksomhet da vi var på høring i Genève. Og så sa jeg jo det at den har da bare se hva som neste. Et svakere menneskerettslig vern enn andre konvensjoner. Og det påpekte man at det var helt sjokkerende at Norge, altså i CRPD-komiteen, at det var sjokkerende. Og det ironiske jo at samme dag som vi var i Genève i 2019, og var på denne høringen i komiteen, så ble det tatt opp i Stortinget, altså hvorvidt man skulle inkorporere konvensjonen i norsk lov. Og da ble det blant annet gitt en begrunnelse for hvorfor det ikke, for det ble jo selvfølgelig nedstemt samme dag som vi var i Genève. Så har det blitt gitt følgende begrunnelse at det ble skilt mellom konvensjoner som inneholder rettigheter om en rekke forhold som gjelder for alle mennesker uansett alder, kjønn, etnisk tilknytning og lignende, og konvensjoner som enten gjelder for spesielle grupper av personer eller for spesielt avgrenset rettigheter. CRPD ble fremforhandlet senere, men faller i den siste kategorien av konvensjoner. Så her blir den da ansett som en konvensjon for spesielle grupper eller for spesielt avgrenset rettigheter. Man trodde altså ikke at CRPD gjelder for alle mennesker, uavhengig av alder, kjønn, etnisk tilknytning. Men det jo nettopp det den gjør. Og det fortsetter å bygge opp under den holdningen om at det man det funksjonshemmet. Man sin funksjonsnedsettelse. Man ikke da et kvinne, barn eller har en annen etnisk opprinnelse. Man altså funksjonshemmet. Så det sier noe at det henger sammen med det her paradigmeskiftet. At man fortsatt tror det en sånn spesiell konvensjon for spesielt avgrenset grupper. Men det gjelder jo ikke. Kvinne- og barnekonvensjonen og rasediskrimineringskonvensjonen jo alle inkorporert.
Så det sier noe om den holdningen man fortsatt har til funksjonshemmede. Så skal jeg gå inn på denne menneskerettsloven som vi snakker så mye om. For FFO er det bare ett alternativ, og det er det også for alle organisasjonene, og det at CRPD skal inn i denne menneskerettsloven. Juridisk sett så er det det som kalles en forrangslov. Det ser man i paragraf 3 at bestemmelsene skal ved motstrid gå foran bestemmelser i annen lovgivning. Og lovens formål, altså formålet med at man lagde menneskerettighetsloven i 1999, så den er jo lagd etter mange av de konvensjonene, som kvinne- og barnekonvensjonen, er å styrke menneskerettighetenes stilling i norsk rett. Man fant ut, det var politisk enighet om at menneskerettighetene er så viktig at vi må lage en lov som gir da en forrang foran norsk lovgivning i tilfelle motstrid. Det er jo som regel samsvar, men ved motstrid så skal vi vise at menneskerettighetene det er viktig, og de skal ha forrang. Opprinnelig så ble det jo bare de mer generelle, altså sivile og politiske rettigheter, økonomiske, sosiale, kulturelle, som gikk inn i den MR-loven og europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Men så har også kvinne- og barnekonvensjonen kommet inn i MR-loven. Et bilde av en konflikt. Men så har jeg lagd en pyramide her som er litt sånn juridisk, og jeg håper man da henger med. For det er sånn i jussen at grunnloven er jo det helt overordnede fundamentet. Så der ingenting kan du stride mot grunnloven. Så har man menneskerettsloven, som er en forrangslov, som går foran formell lov. Formell lov kan være vergemålsloven, opplæringsloven, pasient- og brukerrettighetsloven er klassiske formelle lover. Og da har man jo sagt vi har menneskerettsloven fordi menneskerettigheter er så viktig. Der er barnekonvensjonen, og der er kvinnekonvensjonen. Og så har du rasediskrimineringskonvensjonen er i formell lov. Så har jeg bare satt sånn, ser på det spørsmålstegn, hvor blir, ikke sant? Fordi det var, grunnen til at jeg satt den der med et spørsmålstegn, er jo fordi i tilfelle det er en konflikt, så vil jo norsk lov gå foran, og det har skjedd i en høyesterettighetsdom som handler om adgangen etter vergemålsloven til fullt å frata en vergehaver rettslige handleevne i økonomiske forhold, om det var saken, om det var forenlig med CRPD artikkel 12. Og her i den saken ble jo vergemålslovens løsning lagt til grunn, selv om den skulle være det som heter folkerettsstridig. Og så må jeg bare beklage, nå kommer jeg gjennom noe enda mer juridisk. I Norge så har man noe som heter et presumpsjonsprinsipp, som vil si at man alltid presumerer, altså du skal alltid tolke norsk rett så langt det er mulig i samsvar med folkeretten. Men i dette tilfellet var ikke det mulig for CRPD sitt tilfelle heller, fordi Norge har sagt tydelig hva vi mener om denne CRPD artikkel 12 om rettslig handleevne, og siden konvensjonen ikke var inkorporert, så ville da den politiske viljen gå foran. Hadde den vært inkorporert, så ville jo, og i hvert fall i MR-loven, så ville jo det blitt det gjeldende. Så vi har jo hatt opp saker på det her. Så derfor er jo satt CRPD der, men vi skal ha CRPD der. Og det er jo det vi håper, eller forventer, at det ekspertutvalget skal klare i hvert fall. Nå blir det jo et uavhengig utvalg med bare jurister, det som er føringer, så vi håper det at de blir uavhengige, vil ha den faglige tyngden til å endelig få gjennom det her på Stortinget, for det er jo politisk flertall for å få det gjennom. Og så har Senterpartiet plutselig, etter de kom i regjering, så før så var de sånn, ja, MR-loven, ja, det skal vi få til. Og så kom de i regjering, og så ble det litt sånn svett av kommunene, så ble det plutselig norsk lov.
Men vi gleder oss I hvert fall til utredningen og forventer at det skal komme I gang kjapt. Ja, der skrev jeg litt om politisk status. Den ble jo... Den burde jeg kanskje bare sagt muntlig og fjernet litt der, ettersom ekspertutvalget kom på onsdag, men vi vet det fortsatt ikke. Men nå det vi må vente på. Vi har jo brukt mye tid på å snakke med politiske partier, men nå må vi bare vente på det ekspertutvalget. Så kan man selvfølgelig regne med gi en del innspill inn I det utvalget. Så kommer vi til det du spurte om det her med hvor lang tid har det tatt med kvinnekonvensjonen, barnekonvensjonen på å få det inn I MR-loven. Og jeg må jo si at vi møter jo, eller jobber jo med akkurat det samme, mye av det de gjorde med barnekonvensjonen og kvinnekonvensjonen. Så jeg skriver gammel argumentasjon for nytt liv. For det vi merker nå at veldig mye av den samme argumentasjonen som ble brukt ved barnekonvensjonen og inkorporering av kvinnekonvensjonen, møter vi igjen ved CRPD. Men så har du selvfølgelig det her tilleggsmomentet med paradigmeskiftet. At man fortsatt, visse personer har jo, som jeg snakket med, har jo sagt at ja, men FN kan jo ikke regulere velferden I enkeltland. Og da ble jeg sånn, ja, da har man jo ikke forstått hva det handler om. Det jo en menneskerettighetskonvensjon. Det jo ikke en velferdskonvensjon. Så da skjer man jo det. Hadde de forstått paradigmeskiftet, så hadde de jo også forstått at FN skal ikke inn og regulere velferden I enkeltland. Det handler om menneskerettigheter. På samme måte som kvinne- og barnekonvensjonen ble jo lagd fordi man så at de generelle konvensjonene, altså sivile og politiske og økonomiske, sosiale, kulturelle, de klarte ikke å gi de her gruppene et tilstrekkelig menneskerettslig vern. Så derfor fikk man rasediskrimineringskonvensjonen, konvensjonen om forbud med tortur, kvinnekonvensjonen, barnekonvensjonen og CRPD. Så det handler jo om menneskerettigheter. Så her egentlig bare limt inn I PowerPointen egentlig svar fra den debatten med kvinne- og barnekonvensjonen, at vi ser igjen veldig mye av den samme argumentasjonen, så jeg skal ikke gå så tett igjennom det. Og her NIM, forresten, Nasjonal institusjon for menneskerettigheter, lagd en egen rapport som går på inkorporering av CRPD, og der trekker de også opp det med at gammel argumentasjon for nytt liv på det med kvinne- og barnekonvensjonen, at vi møter det samme igjen. Skal jeg ikke gå så... Ja, så hvorfor så stor motstand har jeg bare sagt litt om, for det har jo vært en del motstand mot inkorporering. Og da tok jeg opp det der med at noen tror fortsatt at det en velferdskonvensjon. Og så det mye kunnskapsmangel. Det så vi jo I 2019, da vi innså I ettertid at mange stortingsrepresentanter sa at de forstod ikke helt hva de hadde stemt for eller mot da. Og så det jo sånn som det med, jeg sier med kvinne- og barnekonvensjonen, at det generell motstand mot inkorporering av konvensjoner I byråkratiet. Regjeringsadvokaten har jo alltid stilt seg mot inkorporering av barne- og kvinnekonvensjonen, så det jo en sånn slags motstand mot kanskje overnasjonal styring, eller at vi mener at vi har godt nok lovverk. Og så det ikke minst en redsel for økte forpliktelser for kommunene, der KS har ikke vært en så... Ja, de sier at kommunene bare kan trenger ikke å følge menneskerettighetene, det ikke så viktig å skje til CRPD. Den jo ikke inkorporert og har ingen betydning. Og, ja. Men kommunene har jo et selvstendig menneskerettslig ansvar. Så det som sånn som status I dag, jo at det jo ulike løsninger for ulike konvensjoner. Og det bryter jo med et prinsipp om at menneskerettighetene som det heter, et udelelig og et umistelig hele, som man sier. Så det jo, sånn som det I dag, så har man, eller CRPD, et lavere menneskerettslig vern enn andre diskrimineringskonvensjoner. Så håper vi at det her I hvert fall 2024 da vedtatt, og at CRPD inn I MR-loven.
Så det man kan ha med seg da, jo det at den loven jo lagd fordi man har ansett, altså MR-loven, menneskerettigheter som så viktig at vi da har en sånn egen forrangslov. Så det sier jo noe om den politiske viljen i Norge generelt når det gjelder menneskerettigheter, at vi setter det veldig høyt, og så har ikke CRPD kommet seg inn der. Mye på grunn av kanskje et manglende paradigmeskifte. Så skal jeg egentlig ikke si så mye om vår siste anbefaling, for jeg tenker jeg vil heller ha litt tid hvis folk har spørsmål. Men vi har en tredje anbefaling som går på denne retten til selvbestemmelse og om å avskaffe diskriminerende tvangslovgivning og sikre retten til selvbestemmelse og retten til å motta nødvendig støtte til å utøve den rettslige handleevnen. Dette skal omfatte retten til å velge eller velge bort støttealternativer basert på den enkeltes rett til fritt og informert samtykke. Så den går jo på litt sånn tilbake til starten, der med at en av hovedårsakene til utbredte menneskerettighetsbrudd mot funksjonshemmede ofte at det ikke har blitt forstått som nettopp rettighetsbrudd, men mer som naturlig og legitim forskjellsbehandling. Det var jo det jeg nevnte litt tidligere. Og da retten til selvbestemmelse så utrolig viktig, fordi den andre menneskerettigheten avhenger jo av retten til selvbestemmelse. Har du ikke selvbestemmelse og blir fratatt det, for eksempel på bakgrunn av diagnose, så vil det jo bli vanskelig å oppfylle de andre rettighetene man har. Og den har vært en av det, som det står, en av de mest eller sånn kontroversielle, men samtidig en av de viktigste rettighetene i CRPD. Så ja, jeg skal ikke si så mye mer om det. Ja, og det jo også bekymringen til komiteen. Og så til slutt så har jeg bare lagt inn helt generelle utvalgte anbefalinger fra CRPD-komiteen. Dem finner man jo, sånn som det her ser det ut på man finner alle anbefalingene, det linker til der, i et eget dokument der du kan se under hver artikkel. Det ikke alle nødvendigvis de har gitt anbefalinger på, men der kan man gå inn og titte på de ulike anbefalingene. Og nå det jo sånn at du kan se hvilket departement som har ansvar for hvilken anbefaling. Så hvis man finner her ratifiserer den valgfrie tilleggsprotokollen til konvensjonen. UD, ja, det det Utenriksdepartementet man må ta kontakt med for å vite hva gjør dere for å følge opp det. Så det kjempenyttig, og det ligger innpå samme side som der man finner anbefalingene. Veldig nyttig i arbeidet. Ja, da har jeg noen refleksjonsoppgaver, men jeg kan tenke at jeg, siden jeg bare skal holde på til 12, kan ta litt det samtidig med spørsmål. For her har jeg bare skrevet opp sånn, hvilken betydning kan paradigmeskiftet ha for inkorporering av CRPD i norsk lov, og hvorfor det viktig at CRPD inkorporeres i akkurat menneskerettsloven.